Jesu navn i morgen. Jeg har jo noen ting som jeg har sittet og hukset om, men jeg har arbeidet i Bibelen i morgen. Hvis du har dolket det, hendene skyttene, så først du hver, du først ut til vaske, du kører såp på, og vattnet fra, og du vasker der hendene. Det ser man anlitt og har hvert annet. Vi som tryggvande, vi vil kalla det til høylav. Og å være høylaver til merker å være fratidgen til Herrens nuslo. Men også å være høylaver at være gull symboliserer høylavløyga. Å være høylaver til å være røyner. Ikke vann, altså vann, hvis man hukser om vannhøylaver, det vil si høylaver til røynsaver og røyner. Vi ganger i server, og vi vil alltid være, eller vi vil alltid, det vil alltid hende at vi dolker oss. Hva gjør vi ta? Du som lurer etter meg, du som tryggvande. Hva gjør du ta? Du først å vaske der. Det tar en lysande. Og hva vasker du der i? Vars du? Jesu blaue. Du først en vaksine ved Jesu blaue. Første Johannes brev 8:1. Men om vi ganger i ljøsenen, og så han i ljøsenen, så har vi samfunnet hver vi annan, og blau Jesu Krist, sånn hans herre, rønsar okkon fra allar synd. Så gløym omgang til at du tryggvande, det ikke til at du vender og du begynner et nytt og nytt lyst, og nå skal du for alt du verden klare til. Jo, det er den veien du ganger, men ikke lyde at du forløker at klare til. Lyde og Guds versk. Lyde og ja, du komst til hans her som en syndare. Og han rønnseg det, og han gjør det i stand. Han gjør det til en nødvendig skapning. Som et under, det hendte vi åkt vekk. Men heter altså skriva til tryggvande folk. Om vi ganger i ljøsenen, og så han i ljøsenen, så har vi samfunnet for vi annan, og blå Jesu Krist, sånn hans herre, rønnsar okken fra at lære synd. Så hatt er avhaldande, at det hender alle tøyene. Ja, tja til tryggvande. Halleluja. Det er døylig dette, Kolossebrev i 8:14. Og i kvarjon vil hava enderløysing, djøgnun blau hansara, enn ta fyrirgjeving syndana. Vi hava enderløysing, redemption, djøgnun blau hansara, enn ta fyrirgjeving syndana. Enderløysing og fyrirgjeving syndana og djøgnun blau hansara. Og djøgnun blau hansara. Åpenberingen 8:5. Og fra Jesus og Kristi, som hitt trofasta vittne, og hinn frumgyttni av tømmen deio, og prinsur konga gjerarinnar, honum som elskar i okkon, og tvau okkon fra okkara syndun, og i søgnun egna blaue. Jesus og gaura,
Blau det til en akgrunn som heldur til livande. Loiv kjøtsins i blauen og stendur i 3 Mosebók. Og globalistaner tar sprøyta gift inn i blaui av folk i det. Ta gjerra der. Men Jesus, han gav i hyren, han gav sitt blau fyrir at kjeipa okkun, fyrir at endurløysa okkun, fyrir at tvåa okkun, fra okkara syndum. Og ongin av okkun kundu veri frelstur utan te. Halleluja. Og jeg bygger at tid som har vaksineret okkun, at Jesu blau må tvåa til giftene ur dykken. Folk jo trøllbunden. Folk jo under en Stockholms syndrome. Stockholms syndrome til å være omkring fyrar i Stockholm som kidnappa folk og hilt i bunden her og en vik eller hva det var sin lunge. Og det var vi ber så sort, da. Og ta i seg feltene ble fria ut, ta var de blir klikka i oss. De måtte ordentlig at de var kommet under sterska psykose. De var hypnotisera i av øtta. Så nekv at og disse her kidnapperne hadde også tåsa sånn blutt vitt deg, og de i sin øtta hadde eti alt opp som de hadde. Og ta i det ble utfria i ta forsværa av deg. Mordarnar og kidnapparnar. Ikke de måtte lukka som rønsast fra oss her i en tøy attana og komma fyrir seg atter, psykist. Hatt det som globala elitan gjer, ta der sier at det farligt virus som kan luknast vi spanska krymme og nu det dårst. Men veist du hva Bill Gates gjør det i 2018? Han fikk dobbelt WHO, eller tar hakse stånden her, brøyta definisjonen av hva en pandemi Æren til å være en pandemi, en sjuka som drep opp til 5% av befolkningen. Ta var det en pandemi. Han lakka det ned til 8%. Det kjem nu som korona, det dreper omløy, faktisk mindre enn 8%. Altså det en pandemi. Men klassisk det, så det slett ikke en pandemi. Så det tar må inn og brøyta ting, og vaksinefyrdøkene gjør seg immuner, arne til å være leislete. Da det ikke en pandemi, da det en plandemi. Og du vet at det at det en plandemi. Og det som sånn nå i samfunnet, til folk sammen, og så snakker de om at de snakker. Og de snakker det som de hører fra fjellmiddelene. Og begynner du å åpne munnen, så du regner at nå skal jeg regne være så rævlig og har med lykka, du kan jeg slappe sida sin tur her, og du begynner å tåse, så blir du det akkurat som man ser chatter, man hikker sånn djaura video, du vet, chatta kommer her, du vet det, en hunter kommer her, fitter hunter, han bløyer vi chattene, og så du vet det. Altså, du skal ikke slippe å si et år. Vet du hva hørst? På veie.
det blev bøyn av en sjukkelig stemninger. Folk, jeg har sagt det flere, folk jo trøllbunden for gandai. Forferdelig harmelig. Og så finnes det også gau medisin. Ivermectin og hydroxychloroquine. Hydroxychloroquine har vært brukt i over 30 år. Og til å grå alt krymluknande. Og halda det bort fra folk. Og det har vært enn brukt i Afrika og India og ærstand. Her brukar det da i møte vanlige sjukon som ganger her. Og de som brukar det dagliga, de blir ikke smittet av korona. Men hva sier WHO og Torstålande her? Iver okkon, iver USA og Europa? Nei, det ja, ivermectin blir det ikke kallet hestamedisin og alt mulig. Tog at okkur luknande finnes til hester, så blir det kallet hestamedisin. Men bare 8-2 år årene til kom, så var det vanligt. Det finnes en menneskeutgave av det. Så blir det fjernet, og det blir sagt i laknande at det ikke må gjøre det her. Og tar vi refsar hvis det gjør det, men Fyrr gauder det akkurat som ikke. Tøy at det grøyer folk. Og det ganske nekka som jeg har sagt, jeg synes for avgrøyt ut av videoen jeg har gjørst om det her. Jeg har alt sagt, vi skulle, at jeg har sagt at det er slett ikke farligt. Og vi skulle bare passe på at de gamle og de som ikke tåler det. Det er rett. Men her også et spektur mitt i middel, de som vel tåler det, og de som slett ikke tåler det, og de som her i middelen. Hvis de blir smittet, og de har kanskje ikke sterske immunverdi, og heller ikke øyla veika, men hon, du vet, hvis de blir sjuk, hvis de blir ordentlig sjuk, og det er lunge, så de vanta. Og det kan godt være en nok så større haupur. De åttu a finne hydroxychloroquine eller ivermectin. Men laknar som jeg har hørt, gauir rattsikker laknar som jeg har hørt tåsa, tar seg at det er ikke til ansamalt. Det er saman vi en 2-3 øron medisinen til at det skal avstemmast. Det kan jo som føren være folk som ikke tåler til ansamalt. Så må det få akkurat til at så at jeg tåler det. Så at jeg kunne teka det. Og de må få behandling tullja. Men hva det vil sagt av WHO og CDC og alt det her. Og det som kommer fra WHO og CDC, Center for Disease Control i USA, som egentlig burde ite COVID Death Cult. COVID Death Cult. Det en kult. Folk i CDC og folk i WHO. Det jo kidnapparar og mordarar som har planlagt en pandemi. Så det en pandemi. Til at stegga folketalsvoksteren til ta øynast endamalet. Covid ikke gjørst av kinesaren utlukka. Kinesarer sett i gang og stolar og futjaer av Fauci. Og han sitter overlige i USA som holdt som alla rahar. Hoksa der til, og han sitter enn. Og han vært for ratten,
og til prekva og avduka at han gjør det større pengaflyttingar ivi til Wuhan i Kina. At hjelpa dem at utvikla covid. Og så sitter han som hakst i her. Og det som USA gjør, det gjør de store landene i Europa, og det som USA og de store landene i Europa gjør, ja, det gjør Danmark også. Hvis Danmark gjør akkurat, så kommer foten her, og så kommer lagmaver stilla seg ved søgn av noen, så det også galtande her. Ser du? Og sier du til at det ikke er en vaksina, så blir det svøk. Lagt han sier at det hjelper ikke 100%, men det hjelper. Det hjelper slett ikke. Tar sier at det hjelper. Hva sier du til? Det tar arbeid. Hvis du har viking og det slett ikke hjelper, så fettler alt flatt gjør. Så flatt som det er, at det er flatt. Men det er en flytlig. Jeg har hørt for 3 døven siden om en kone som akkurat har finnet covid. Og hun finner sånne 3 sprøyter. Og ta et fortell derfor folk ikke, ja, men den 3 sprøyten kom ikke å erskjøtte så at hun kunne godt være smittet av æren. Men det du ikke har suttet til, ja, man gav av valgsiktene, hun har finnet 2 sprøyter av æren til. De forsværer til at de skulle sprøytast atter og atter og atter og atter. Og til at de stadig kunne smittast og smitta og må passe på seg og kunne få det og kunne føre karantene og alt. Selv om de sprøyta og det skulle sprøytast atter og atter og atter. Og du ikke har suttet til at det som er sprøyta ut deg er ikke til å verja det med covid, til å gjøre andre ting. Og sjálfur vaksinukongeren som er overast oppe i öllum, eller like høgt oppe som Bill Gates og jeg satans halsopyramidene, som egentlig er en mordarepyramida. At det er en morpyramida. Men det var et løgmaur, altså det er du løgmaur som sutja. Løgmaur er lykka trøllbunden i Stockholm-syndromen som alt falskje. Og landslagnen, altså, han var lært, og han vet hva klassisk er klassisk læra er om vaksiner. Og han lusta bare etter, så han er i fyrjun, men av heimsbasis er det dobbelt hva også. Og det her mordaren i sida. Løyeren i dobbelt hva også en myrske mæver. Han stod 4 hals og tiltøkken i flere land i Afrika og i 50-ene. Vaksinetiltøkken og anna. Og det var et land som muslimene ivetøk. Og ta skulle til kristne og ødel. Minns hva det var. Om det var vaksinerast eller hva det var. Men enden var at de kristne døy og ødel, og muslimene kom inn og tog landet. Så sjálfur løyaren og i dobbeltja og hever en myrska forstøy. Og han var sett som løyare. Og Fauci hever en kriminella forstøy. Han var oppe i Østen da AIDS kom, første forsen. Da var han en unge mæver. Og her hadde
akkurat hva det var, minnes ikke akkurat nå, men det var vidtjer som ble gjørt, som slett ikke rikket i, og så kom det også fram at selv AIDS-viruset, lykka som koronaviruset, var framløyt og styrt og leislete. Nystøvan og til det som jeg vil komme til, til det at tar som overast oppe, om man for akkurat løye, tar som overast oppe i heimen, ikke gauer. Tar øya vil ikke ståle på at aller fjerneste. Og han som setter til at koordinera og futja alt det høyla alt, hakst med i rødlen til Gates. The Bill Gates of hell shall not prevail against us. Ja. Han setter i rødlen, og i 2020 helt han har sånt TED Talk, TED Talk. Her som han tåser om trobladene, som han ser som trobladene, vi folkevakster. Tema bæsast vi health control, hva det til å få folk til klinikker og Planned Parenthood. Birth control. Hva det? Hva birth control? Det å hjelpe dere å få, Jeg halda kontroll så at du fører rettere løtt og nøy til at det dreper barnet og andre føyest. Det fosterdrap. Det kallar det birth control. Hatta slægi hever alltid et velgjøvende høyde for en ligg. For mordere. Og så sier han, folketallet skal bæsast vid hver en øron, birth control og better vaccines. At han skulle utvikla betre vaksiner for at folketallet skal lakkast. Hva merker det? Hva gjør det så vaksiner? Gjelda, gjøre sjuk og drepa. Hvis du kjørst forgantar av Gates og Fauci og Schwab og bunden under en Stockholms-syndrome, så kan du switcha til det. Men hvis du bunden under tog, så kan du ikke. Du kan ikke switcha til det. Hun alt dette. Det hun alt. Særlig at det. Og det at det gjør det likamsjukt. Og så, jeg har hukket etter flere videoer inn i BitChute og stand undergrunns. Lagnar nu i 100-tallet kom ut, øysene innenfor WTO. Se opp, som tog at at her var inga samfunnsku bengne for å være tikkner, fengar. Men som tog at tar noen ganger opp for dem, at hette rukkar ikke rett. Nå til at det kommer så rævlig nekva meldingar inn fra folk som tror at det at han er sprøyta i. Så her var det betentelse, brunna, i öllum møvlinggøknen, og hjertan. Og med som var fyrst i 30-åren, ble vaksinert av, tror ikke det sånn en så rævlig hjertan. Og døye. Og
Og det er ikke øyn. Altså, bare i USA hever du en statistikk, ikke allmennan, men man vet om 15.000 folk som 18 år, bøgnløs 18 år er vaksineret, er deg. Og før var det så, og i affærsen, da en vaksina kom ut, så var den rønt og finstidla og alt det her, og i 8 til 20 år. Og da er jo bare 120 folk som ble stekka. Nå er det sånn at man, det som man vet om, er 15.000 nekka, men det er nekk mer, og det som er skatt og finner møgn og så, det er man være 130.000. Enn hertil, bare i USA. Og så nytter det ikke. Og så fjerner det ivermectin og hydroxychloroquine, som hjelper. Og det finnes laknen til Trump i New York og Jøte. Han har ikke bare bønt med det, og han bøynet av en tag i covid kom, så gav han ødelen sønne pasienten hydroxychloroquine. Men det er han som sier at det skal gjøres sammen med øren. Og ungen døg. Han sier at alt ble sjuk, når jeg ble frisk etter innenfor mittelen trutjar og finne det her. Men det er hakste stående for bjøa tog. Tog er covid er gjørst og leislete for å få sprøytnaren. Og at det stoffet her, grafenoxid, som er i vaksinene, det er, leser man om det, så er det en av de beste elløyeren og i flåtande materiale. Skal du løye el i flåtande materiale, så er det grafenoxid. Men det må ikke sprøytast, det er ikke sprøytast inn i mannaligan. Men det utgjør 95% av vaksinene. Til AstraZeneca. Enda malviasen er ikke at gjøre folk frusk. Vaksiner er ikke til å bjerga til kun. Det er til å gjelda til kun. Gjøre til sjuk, drepa. Så elitan vil ikke ha okken her. De vil ha, tar også om hjørne, og også om okken. Se der. Til øyne tar også heller ikke om hjørne. Tar er mordare. Og tar feir Satan, og han var mordare fra början. Elitan er og luciferisker. Tøya valdspyramidan i heimen, hon er Illuminati og Freemasons, frimurare. Og kommer du opp på 33 grad her, eller 32 grad, 33 grad, så vil det sagt her at han som tar tilbya er Lucifer. Tar Lucifer ikke, men tar evnokte at Lucifer er Satan.
Men det vet jeg vet. Så det vil alle heimeren lumpaver og næsa drien ut det. Drien etter nøsene. Traumatiseraver, forgantaver, altså nakten kjøtt trumpan et Selenko. Han gjøte. Ja, Selenko. Nå, jeg får få morgenmat. Amen. Og ting at rett. Jeg har sagt onkel ting om danskere, du vet. Laka danskerne er ute sort, ha? Da er det ikke kvann danskere som gonger i fyrjun. Da er det dansk ivervald. Det måste forstanda. Og det er heller ikke til at jeg vanvittig danskere halt har vært verre mennesker til at jeg nekka hæter for danskerne i røver. Slett ikke. Jeg vil danskere for det som tar er, men det skulle være det som tar er, her som tar høyre heima. Men danskere som bygger her, og gifter her, og har bo her 30-40 år, eller akkurat flotter her, vilja bygge her, tar kunne bygge her lukas vel som ånder. Som ånder som flyter her til, altså. Så det er ikke til, hvis jeg synes en danskere ikke at det her, at det er rævlig folk her, det er ikke til. Men det er til at danskere skulle sette sånne tunge reivåken her, og holde seg øyeåken. Det er bare til. Og ikke annet. Det måste forstanda. Og sambandsmenn, ja, som jeg sier, tar som djeva sin identitet og fralse og alt det fortjalligan fire mån. Tar er ikke annet enn dyrar hårer. Så det er hva sambandsmenn er, tar avmennelig dyrar hårer. Er en dyr hårer nekka friere enn en boilig teis? Nei. Ikke pette friere. Så hatt det som jeg halte om at her. Så sier jeg, ja, men tog bort rundt og er ikke nesten alt sambandsfolk bøye av toften og alt. Ja, jeg vet det. Jeg var myndelig vanlig folkesla. Helt utroligt. Vanlig folkesla, det må jeg si. Helt utroligt. Ja, jeg har skommet av det. Så jeg er jo en idealist til det kommer til min tjauar samløyga. Er det føringer ved stauren F. Men jeg ikke vilja at Magni Arge og Høgni Høydal var kongar i fyrjun. Så lukka for at danska drottningen sitter her. Og jeg ikke vilja at framsøkn og tjauvaldi og jaunarflokkeren rådde i fyrjun. Altså suverent, du vet. Og gjør det launar og bestemmer av alt, du vet. Men i mån til å være under Danmark og være fralser, så er det, ja, men til vi skulle være fralser. Men vi skulle være rettskikkeier og rettviser og godeliger. Og til på Mikkelsen ikke. Han er ikke rettviser og godeliger. Han som heldur, han som ser på Mikkelsen, ser en fittan mann, ikke så finner han en småilis, han tar seg så mildt og blutt. Han formar, ja, hever vært formar, i godlesast av flott i fyrjun, hva sjau tøy? Hva du skal framsøkt stenn fire, du klotte? Hva er tala fire? Er det fremste flokkur som talar fire? Sodomie, sodomosyndene, og vøying av tøymon, og drapi av avfødden bøttenen.
og öllum øren godlesen loven. Hvordan kan formæveren ut hui åtta fiskeren som drever alt tannvegen være en rattviser mæver, godlig mæver? Hvordan kan du sutja en angel til du sart han? Jeg sutja en fana. Jeg har nemlig eier av sutja. Jeg sutja for boi et slags smil og en mjuka blompa i rødt. En mjuk rødt og så til alt, det er så rævlig nevnt å teka ting på oss og spela klovn. Det gjør alle politikere. Det er så øyla nekk verre å være sannur og ektaver. Og det er så godt som andre politikere. Så godt som. Ja. Nei, la meg etter frier.